Hei, jeg heter Silje. Jeg er overbioingeniør for preanalytisk enhet her ved avdeling for mikrobiologi og smittevern på UNN. Det er her alle prøvene våre kommer inn hver dag. Og blant annet det du vil se når vi går inn på labben, det er det at det ikke vil stå noen urinprøver på benk. Grunnen til at vi ikke har dem på benk kontra de andre prøvene, er det at urin er et veldig næringsrikt transportmedium, eller prøvemateriale, sånn at bakterien trives veldig godt der. En av problemene med urinene kan være det at hvis det prøven er dårlig tatt, så får du en oppvekst av normalflora, eller kolonisert flora. Motsetning til urinprøver er å ha for eksempel prøver som har bakterier som ikke tåler kulde, eller som ikke har så mye næring, sånn at de helst vil ha det så varmt som mulig når du sender dem. Da har vi en av de bakteriene som tåler kulde dårlig, som er gonokokka, så har vi et alternativ metode for å påvise den, når vi ikke kan påvise den fra en dyrkningsmedie. Da har vi forskjellige typer metoder, blant annet metoder som påviser det ved hjelp av å påvise genmaterialet til bakterien. Og da gjør det ikke noe om den har dødd under transport. Da skal vi gå inn, og så skal vi hilse på Omar, som står og sorterer prøver. Da står Omar og Andrea og går gjennom dagens prøver. Da vurderer hun alle prøvene som er bedt om bakteriologisk styrkning. Og så går hun gjennom hver og en, og ser for at vi skal prøve å finne ut hva som gir pasienten en infeksjon. Så Omar, hva er det du vurderer per prøve? Det første jeg gjør er å identifisere prøven. Her har jeg for eksempel fått en sårprøve. Og så leser jeg gjennom kliniske opplysninger og vurderer disse opp mot prøven. Alle prøver vi undersøker, de dyrkes aeropt. Og i tillegg så hender det at noen også skal dyrkes anaeropt. Litt sånn, kommer litt an på kliniske opplysninger og sånne ting. Her ser jeg for eksempel at pasienten her har liggesår på natis, altså rumpa. Og liggesår eller trykksår, de dyrker vi anaeropt da i tillegg til aeropt. Så det er veldig godt at jeg har fått med at det er et liggesår, så hadde jeg kanskje mistet en viktig skål. Videre så står det at pasienten har tidligere oppvekst av pseudomonas, og det er veldig viktig at jeg har med. Hvis det fortsatt er pseudomonas eller har vært pseudomonas før og kanskje på nytt igjen nå, så vil jeg få med meg den i samme slengen. Ja. Og når jeg har bestemt meg for alt jeg har lyst til å gjøre med prøven, så skriver jeg ned de kodene som jeg videre putter inn i datasystemet vårt. Og så sorterer jeg prøven ettersom det er en inneliggende pasient eller ikke. De vurderingene som Omarne gjør her, det gjør hun for å, at vi skal dyrke fram den invasive bakterien som gir pasienten sykdom, og at vi skal prøve å unngå å få med normalflora eller kolonisert flora. Normalflora er en av de typiske biologiske variablene i den preanalytiske fasen, som vi gjerne ikke vil ha med videre. Maren, hvordan feil er det du ser mest av når du står her og vurderer prøver? Prøver som er lekk, eller prøver som ikke er merket med noen ting, de får vi kanskje nesten daglig. Ja. De må jo bare avvise med en gang. Ellers så har jeg en del prøver som kanskje er merket, men ikke tilstrekkelig, med pasientinfo, med lokalisasjoner, hva slags type prøvemateriale, sånne ting. Ekstra vanskelig er det kanskje når jeg får kun én rekvisisjon, og der det er krysset av for masse forskjellige lokalisasjoner, men prøvene ikke er merket i det hele tatt. Da vet jeg ikke helt hvilken prøve som tilhører hva, og så vet jeg jo ikke helt hva jeg skal gjøre med prøvene, og så må vi konsultere med lege. Det kan jo da gi litt lengre behandlingstid enn ønskelig. Her for eksempel har jeg fått en sårprøve der de ønsker dyrkning, men så har de sendt prøven på en UTM, et virustransportmedium som er tilsatt antibiotika. Og da har nok ikke bakteriene overlevd den transporten, så det er ikke så veldig mye igjen å dyrke på her. Så det må vi nok avvise. Og det er jo veldig dumt, for da trenger vi ofte en ny prøve da, og så vil pasienten vil da bli unødvendig plagd igjen, som noe som kunne vært unngått hadde vi bare fått gjort det rett. I samme kategori så har jeg jo en del transportmedier, eller får en del prøver der transportmedier har gått ut på dato, og der heller kan vi ikke garantere for at bakteriene har overlevd transporten, og da også må vi avvise prøven. Det er ikke så veldig mye for seg å dyrke noen ting som ikke kanskje er der. Det vil si vi gjør det, men anbefaler da en ny prøve. Og det er jo
litt synd at det er sånn det blir, for pasienten blir litt plaget litt ekstra, og litt sånn dumt at det kunne jo vært unngått. Ja. Mm. De kanskje minst viktige, men de vanligste feilene vi får er dårlige kliniske opplysninger. De også får vi ekstremt mye av. Og de prøvene må vi bare behandle etter erfaring, eller så må vi konsultere med lege. Og behandler vi prøvene etter erfaring, så kan det hende vi bommer på en del viktige ting, at vi kanskje mister en viktig ekstra skål som burde vært opplyst om. Og konsulterer vi med lege, så tar det jo da litt lengre tid før prøven blir analysert. Ja. Når alle prøvene er ferdig vurdert, så skal vi så dem ut, det vil si å sette dem på skålen, så vi kan ha noe å se på neste dag. Da gjøres det manuelt på flere prøver, men mesteparten av prøvene blir gjort ved hjelp av en maskin.